Ja, hallo du. Jeg heter Magne Mølster. Jeg skal prøve å filme meg selv. Det er ikke sikkert det går så bra. Det går nok bedre etterpå når jeg skal prøve å filme kirka. Da kan jeg se fra andre siden. Men nå vil jeg si hei til deg. Jeg heter Magne, jeg er misjonær i Estland for NMS. Også prest i en menighet i Estland som heter Sakko Sankt Thomas menighet. Det er en ganske ny menighet, og vi bygger kirke, og NMS er med på det. Kanskje du også er med på det. Takk skal du ha i så fall. Og her ser dere hvordan det ser ut utvendig. Her har vi faktisk første kirke i Øst-Europa med solpaneler, så langt jeg vet i hvert fall. Så kirketårnet ser dere der. Kirketårnet det blir det høyeste punktet i Sakko. Og så har vi sett denne fløyen her da, hvor det blir toaletter, det blir kontor, garderobe, foyer. Og så går man inn fra siden da. Da kommer vi liksom inn bakfra her. Hovedinngangen blir nettopp gjennom denne fløyen her. Nå går jeg bakfra, og ser dere at går man da inn i kirkebygget denne veien. Nå går jeg bakdøra, og vi begynner med å ta en titt ned. Nå holder vi litt på spenningen i forhold til hvordan det er i hovedsalen, så vi går ned. Her er det et lite lagerrom bak der. Dette er jo både menighetshus og kirkebygg i ett, og her er det faktisk noe som er veldig spesielt særpreget for Estland og Finland blant annet, nemlig badstue. Skal det bli inn her, badstue, dusj, og så et forværelse for badstue som også kan brukes til grupperom, hvor jeg er i akkurat nå. Jeg går fort videre. Det skal bare være en korte film. Her er et toalett, her er et teknisk rom, og så blir det barnerom her. Dette rommet her kan det være babysang, barnekirke, det vil si søndagsskole. Og i dette siste rommet her, dette blir et ungdomsrom. Her vil vi ha ungdomsarbeidet, kanskje får vi et biljardbord her etter hvert. Og hvis noen av dere som ser på dette var til stede her når vi hadde hjørnesteinsnedleggelse ved kirka, så blir altså den hjørnesteinen lagt ned av erkebiskopen inn i det rommet der. Vi skynder oss opp igjen for å se på resten. Kjelleren den er stort sett ikke ferdig. Den blir stort sett ikke ferdig før vi skal åpne kirka. Selv om vi håper at det barnerommet viser frem, vil være såpass at vi eventuelt kan bruke det ved noen sammenhenger. Her er også hovedsalen. Slik ser den ut i dag. Det korset dere ser der fremme er midlertidig. Det er en lys og fin sal. Den er ikke ferdig. Det skal være noen forskjellige sånne paneler på veggene her som skal være spesialdesignet i forhold til å få akkurat passende akustikk. Akustikken skal jo ikke være for... Akustikken skal være akkurat passe god, men ikke for mye og ikke for lite. Akkurat passe. Så skal vi få et flygel nede i høyre hjørnen der. Så blir det alter og talestol. Vi vet ikke om vi får det ferdig til åpningen. Kanskje ikke. Men det er i hvert fall planlagt at de skal komme dit. Og så, når det da blir juletider, så må vi også få opp et juletre, og det blir da bak i hjørnet der nede. Salen den tar i normaltilfelle rundt 200 mennesker, men nå i forbindelse med korona så vil det nok bare bli halvparten omtrent. Det vil komme en sånn vegg, levende vegg, eller hva skal vi kalle det for noe, en skyvevegg herfra, fra den siden og over på denne siden. Sånn at man kan gjøre kirkesalen litt mindre, og samtidig kan for eksempel forberede til kirkekaffe eller minnesamvær her bakerst. Og her nede, hvor det står en og maler nå, her vil det bli kjøkken.
Vi får se hvor langt vi kommer. Det er akkurat veldig åpent nå hvor langt vi kommer, hvor langt penger rekker til, hvor mye som blir ferdig før åpningen. Når mennesker kommer, så kommer de altså inn den døra her. Akkurat her vil det bli glass imellom. Akkurat på det stedet her. Bak der er toaletter. Her vil det da bli garderobe. Og så skal vi ha da hovedkontoret. Det blir nok værende her. Jeg kommer nok til å sitte her en del. Jeg ser her allerede et bord på plass. Jeg skal kanskje få meg et annet etter hvert. Vi får se. Da går vi opp på balkongen, eller hva det nå heter. Det heter balkongen, gjør det ikke det på norsk? Det er i hvert fall det man sier på estisk om andre etasjen. Nå går jeg i trappene her, men her blir det faktisk også heis for de som trenger det. Den blir ikke ferdig til åpningen av kirka, det er helt sikkert. Her er da balkongen, og sånn ser det ut. Da ser vi over. Kanskje vil et digitalt orgel finne sin plass i dette hjørnet etter hvert. Det må vi finne ut av. Det er 2 alternativer. Det er også mulig til å ha det der nede på høyre side, men ikke der hvor flygelet skal være. Så får vi se. Og så blir det et tilleggskontor eller eventuelt lagerrom som da blir værende her. Og stort mere hadde ikke jeg å vise fram. Slik ser kirka vår ut nå. Og så blir det spennende å se hvordan den ser ut den 21. desember, for da er planen at vi skal ha åpning og velsignelse av kirka her. Da kommer erkebiskopen og en del gjester, så mange vi får lov til å invitere i forhold til koronareglene. Vi håper i hvert fall at det arrangementet vil finne sted, men helt sikkert vet vi ikke. For det er mange usikkerhetsfaktorer nå, og vi er også nødt til å få en midlertidig brukstillatelse før vi kan ha et sånt arrangement. Jeg takker for oppmerksomheten. Er du med og støtter kirkebygget eller NMS, eller du er med i forbønn, så er jeg veldig takknemlig for det. Vær velsignet der du er. Ha det godt.